Ja, tusen takk for det. Er det noen spørsmål? Ja! Det var hyggelig. Hei og velkommen til en magisk stund her i Bar Tiffany. Nå skal Nina og jeg bidra med litt mer magi først, og så er det opp til dere da å skape litt magisk stemning her ute i de små nattetimer. Og det er vel ikke noe problem ombord her, eller hva? Nei! Men aller først, så trenger vi litt hjelp av dere. Da trenger vi litt hjelp av en ung mann, skal vi si sånn mellom 18 og 75 år. Ja, det sitter en og rekker opp hånda der, men kom fram så får du litt av... Nei, men det kom en her, sorry, men vi gir han litt applaus da, du var rask. Og skal du stå på denne siden her sånn? Og så må vi høre hva du heter for noe. Knut heter du. Jeg har en kamerat som heter Knut. Ja. Men du, Knut, har du stått på en scene før? Hva har du gjort for noe da? Du har synget? Ja, jeg skal ikke be deg om å synge nå, men du har fri i dag. Men du vet, jeg har hatt dette som jobb i 20 år. I over 20 år har jeg bløffet meg gjennom arbeidsdagen. Det er kanskje noen av dere andre som har holdt på med det også, men ikke snakket så høyt om det, liksom. Men dette er showbusiness, Knut, og da skal jeg lære et par ting. Da smiler man hele tiden, lat som du trives. Yes! Og skal du si at hvis du bukker pent, skal du si at folk klapper for deg også. Knut, her kan du se hvor lett det er å være artist i Norge, vet du, når du har et så bra publikum. Du trenger ikke talent engang, bare bukkes og klapper de for en tilsk å se nå. Er det ikke flott? Men du, nå skal du få være med på et tryllenummer her sånn. Og for at du skal bli litt mer magisk, så Rune, så tror jeg vi skal få på en jakke her. Nå er den jakka litt stor, men det er den minste håret i den størrelsen der. Så jeg håper det går bra. Skal vi se her sånn? Det var nesten en tvangstrøyde der. Sånn! Yes! Staselig! Og da skal du få være med på et tryllenummer sammen med assistenten min. Så nok en gang, ta imot Nina!
Ja, Knut, dette har du ikke vært med på før. Ikke offentlig med TV i hvert fall. Hva du gjør på privaten har ikke jeg noe med. Men har du lyst til å se han litt til? Ja, Knut, vet du hva? Og da skal du få stå her sånn, så får du den beste spotten på deg, og så står rett over falluka der, så går det bra. Nei, bare tull med. Det er like kald, du. Du kan ta det helt med ro. Nå skal jeg ikke sage deg i to. Det har jeg prøvd å gjøre med søstra mi, så nå har jeg to halvsøstre, men... Men du, disse båtene til Stena Line, det er jo ikke bare dansebåter, at det alltid er god dansemusikk her. Men det er ofte at det er spesialshow også. Det kan være alt fra stand-up-komikere, syngende servitører, til og med noe som heter dragshow. Da vet jeg ikke om du vet hva dragshow er. Ja, altså, første gang jeg hørte om drag, så trodde jeg det hadde med biler og kubikk og fart å gjøre, altså car-dragging. Men i de senere år så hadde det dukt opp på underholdningsverden, dragshow, og det er altså når en kar, sånn som deg, kler seg ut som en dame. Og opptil for et publikum, da kalles det dragshow. Og det tenkte jeg at du skulle få lov til å debutere som nå, altså Stena Lines drag queen, og det har du lyst til. Det var veldig bra. Da skal vi bare foreta en liten kjønnsskifte på deg. Men du kan ta det helt med ro, det er bare for å nakke den opp da, så de edlere deler får du beholde. Og vi skal se om Nina kan bidra med dette. Hun er en rev når det gjelder maskeringskunst. Sånn, skal vi se her sånn. Du er altså så flink, Nina. Det er sånn, bli ny med Stena Line. Ja, han kler jo alt også da. Men du, nå skal du ta det helt med. Nå skal jeg holde deg rundt hånda sånn, og så må du se på publikum. Og hver gang jeg klemmer her, skal du gape akkurat som deg hos tannlegen. Da klemmer jeg, da gaper du. Og så lukker du munnen, og så gaper du. Og så skal du ikke si et ord, bare åpne munnen hver gang jeg klemmer. Ja! Det var bra! Da skal vi høre hva du heter. Trine! Heter du Trine? Ja! Hvor gammel er Trine? 9 år! Er du 9 år? Ja! Du tuller vel litt nå? Ja! Ok, men 9 år, hva har du tenkt å bli for noe? 10! Men du er jenta til mamma? Ja! Ja! Og så er du jenta til pappa? Ja! Og så er du jenta til alle gutta ombord? Å ja! Men, jeg har hørt en liten ting. Du bruker egentlig bleie? Ja! Hva synes du det lukter her? Æsj! Hva sa du for noe? Æsj! Du, da synes jeg du skal oppføre deg som en voksen dame. Ja, hva er det voksne dame pleier å si? Skål! Ja, du, det kledde deg mye bedre. Da skal du få bli deg selv igjen. Skal vi se om vi får av hele greia her. Og så, sånn. Og så gir vi han en stor sporty applaus. Og Knut, dette synes jeg du gjorde så bra at du fortjener å få et gavekort her. Så du kan ta deg en tur til. Ta med en du er glad i. Så ses vi igjen, tenker jeg. Tusen takk skal du ha. Ja! Og så skal vi ikke ha noe mobbing av han i løpet av kvelden. Til orientering så var det bare jeg som snakket. Ikke sant, Knut? Jo! Jo. Men da, dere, har vi kommet fram til finaleillusjonen vår. Og den har jeg tenkt å gjøre som en hyllest sammen med Nina til mitt store forbilde innen trylling. Og det var en kar som døde i 1926. Han het Harry Houdini, og de eldste av dere har kanskje hørt om han. Han var ikke bare en bra tryllekunstner. Men han var også en såkalt utbrytekonge, og det betyr at han kunne komme seg ut av politihåndjern, kjettinger, tau, tvangstrøyer, og til og med låste kister. Og dette nummeret skal Nina og jeg prøve å gjenskape for dere i dag, og jeg sier ikke at vi skal gjøre det bedre enn Harry Houdini. Men vi skal i hvert fall forsøke å gjøre det raskere enn han. Han brukte 5 minutter på å komme seg ut. Og de som har lyst nå kan jo være klar med klokka når jeg er bastet og bunnet, når vi nå altså gjør Houdinis nummer, The Substitution Trunk. Kan bare dra i den.
Min damer og herrer, Erling Solan!